Hallo, alle sammen. Bare en kjapp frokost nå, eller pre-workout meal i hvert fall. Bare yoghurt og 200 gram appelsinjuice og 5 gram kreatin. I dag så det markløft som står på plan, i hvert fall. Jeg trener ikke sånn tradisjonelt rygg eller ben og sånn. Jeg fokuserer heller rundt på løfta, så... I dag så det markløftdag, og så da fokuserer jeg på løft etter markløft, da, som hjelper å styrke opp markløften. Og får det løftet til å bli sterkere, så bare får jeg meg det her, hoppe i dusjen, og stryk bort på trening, så ses vi der. Jeg håper det ikke er bare meg som bare står utenfor og skruer på dusjen. Står du inne i dusjen og skruer på når det er fortsatt kaldt vann, så må du være seriøs psykopat hvis du klarer det, men... Det vil jeg påstå i hvert fall. Tapsa litt i og sånn før trening, er det mest. Det er ofte møter på folk på treningssenteret som ikke... Dusjer en gang, tror jeg, kan det virke sånn. Da bare holde pusten og løpe unna nesten. Skjer flere ganger. Tappe litt parfum også for ladies, vel? For å hitte med opp ladies, hvis dere føler for det. Nei, faktisk ikke gjør det. Så kommer jeg til å bli sykt klein. Jeg tror jeg verdens kleineste fyr noen gang kommer til å møte, så ikke gjør det. Neit, jeg ready for takeoff bort til treninga. Håper at jeg overlever i bare genser og joggebukser bort dit. Det vel ikke så kaldt ute nå. Så sats på at det går bra. Trening nå. Første gang filmer meg selv ute i the public. Virker jævlig rart. Fått ganske mange rare blikk allerede. Men det går vi greit vel. Prøve å gi faen i å tenke hva folk mener om deg hele tiden. Gi litt slipp på det, så tror jeg egentlig det hjelper for mange folk. Synes egentlig også i Norge så er det jævlig sånn der... Du blir nesten sett ned på da, hvis du gjør noe som er litt utenfor det normale liksom. Og da tenkte jeg liksom gå litt rundt og filme seg selv. Gjøre noe som ikke er normalt. Kanskje kommer til å vokse som et menneske for det, eller en person da. Så får prøve på det. Bare 2-3 minutter å gå fra der jeg bor bort til treninga. Litt kaldere enn det jeg forventet, men overlever det bare et par minutter i hvert fall, så brekas vi inne på treningssenteret. We'll be right back.
with my heart on high to try. I'll do what it takes to make you believe. Vi er ferdig med treningsøkta, styrke, markløft. Ikke jævlig bra. Gå litt på mølla nå. Prøver å gå en halvtime på mølla hver dag. Bare for å brenne litt mer kalorier og spise litt mer mat. Så kjører en halvtime nå, så det igjen å spise noe greit. Pekast da. Jeg tenkte bare å vise dere sånn kjapt hva jeg har handlet i dag i hvert fall. Appelsinjus, karbonadedeig, biffstrimler. Prøver alltid å finne med 90 kalorier. Jeg bare 110 kalorier per 100 gram. Gresk yoghurt, litt råkostsalat, roast beef, så litt fett. Følg med på kaloriene. Kokte poteter, for jeg er lat. Brød, må ha. Ikke noe farlig spisebrød når du går på diet eller whatever, det ikke høre på hva folk sier om det, det helt greit. Mye volym for lite kalorier, så spis det. Gresk yoghurt også, i hvert fall den her fra Synøve med kokosmak. Bare 56 kalorier per 100 gram, så hele den her bare 195 kalorier. Det jo superbra, så. Så det det. Kommer til å lage mat nå, blir karbonadedeig sammen med to pakker av det her. Så her noen ting jeg har begynt å spise nå i det siste. Det sykt godt å bare blande det her med karbonadedeig. Og med en grillkrydder, når jeg kjøper. Her den her, jeg vet ikke om dere kan se. Nei, det i hvert fall grillkrydder med en klype paprika, står det. Så veldig godt sammen. Det blir å slenge sammen det og sette seg ned og spise litt. Det her også sykt mye volym mat. Jeg liker å spise mye volym, det derfor jeg holder meg til det her. Så jeg spiser også mat jeg synes godt. Hvis jeg ikke hadde syntes det her var sykt ting, så hadde jeg ikke godt å spise det. Det nesten det viktigste med diet, hvis du skal klare å holde deg en diet da. Du spiser sunt, så må du spise ting du liker. Hvis du følger noen som fitnessfolk og sier brød ikke bra og sånn, så sier hvis du elsker brød, sånn som jeg gjør. Hvordan skal du klare å holde deg til en diet da, hvis du alltid skal spise ting du ikke liker da? Jeg falt litt for det gamle greiene at havregryn og sånn var så bra du måtte ha liksom det på morgenen og sånn, men jeg hater havregryn, så det ikke noe grunn for meg å spise det i det hele tatt. Så brød, det ikke noe brød, ikke ille i det hele tatt. Mye volum, godt. Bare hold deg unna brød med mye kalorier, sjekk på kalorien og det. Generelt brød med hele korn da, inneholder mye kalorier, for det jo så seriøst fett. Så holde seg unna det. Sånn, da var jeg back igjen. Kamera skrudde seg av, ble tom for strøm mens jeg stod og lagde mat i hvert fall. Maten ble sånn, ganske mye mat, for ikke så veldig mye kalorier, 680 kalorier cirka. Holde seg ganske mett lenge på det her. Jeg tror ikke det blir noe video neste uke, i hvert fall. Da jobber jeg. Jeg jobber nattuke og jobber skift, så da har jeg ikke så veldig mye energi. Så får se på det. Men
Vi snakkes vel på neste video I hvert fall. Da husk å subscribe til kanalen og gi videoen en like, så snakkes vi neste gang. Ha det bra!